I dagens podcast skal vi snakke litt om falske varsler. Den siste tida, eller faktisk fra, ja, det startet vel før jul i fjor, altså i 2023, så begynte det å komme sånne i inboxen da, til alle sånne firmaprofiler som jeg blant annet ja, hjelper kunder med. Da. Så kommer det sånne at denne siden har brutt rettighetene og masse sånne ting. Og jeg skjønte med en gang at det var falskt. En grunn til at jeg skjønte det var falskt var jo fordi at jeg fikk det også på noen profiler som det var lenge siden det hadde vært aktivitet på. Ja, sånn, ja. Og så fikk jeg på en måte kalle det fra samme personen, og veldig ofte så er det veldig mye rare navn dette kommer fra, og jeg synes det osa at det var jo at dette var spam eller phishing eller hva du vil kalle det, at det er noen som prøver å få tilgang til profilen på en eller annen måte. De får jo ikke direkte tilgang til den firmaprofilen, men det de prøver på er at hvis du klikker på den linken og skriver inn passordet, eller jeg har aldri gidder å trykke på disse linkene, ja, da, men da kan de på en måte få tilgang til din profil, og når de får tilgang til din profil, så får de tilgang til de du har i din businessprofil, eller hva jeg skal kalle det. Mm. Og det kan jo fucke opp. Mm. Så hvis man har en mistanke om det noen gang, når man jobber med det som meg og Camilla gjør, da burde man si fra med en gang, sånn at la oss si vi har noen felles da. Mm. At Nico, du må sperre meg fra den med en gang, for nå har jeg blitt hacka, eller et eller annet sånt ting. Mm. Det er det første du burde gjøre. Men jeg synes jo helt i begynnelsen, når jeg opplevde det, når jeg begynte å dele for noen, ja, så synes jeg det var litt sånn, for det står sånn, du har gjort noe ulovlig, og det ble jo helt sånn der, ja, så bare, Nico! Ja, ja. Men da sa du noe veldig lurt til meg, som jeg har tatt med meg videre, og det er sånn, se på den logoen da. Jo, ja. Ikke sant? Så bare, åja, ja, nei, det ser jeg jo da. Ser jeg. Det var enda en ting du liksom kunne tikke off på at det var falskt da. Det er nummer to. Ja. Det er, men det gjelder jo ikke bare disse postene. Det gjelder jo også å se på sånn som den siste tida så har jeg fått fra for eksempel, jeg har Apple TV, så får jeg liksom at jeg må gjøre et eller annet med Apple TV, eller de klarte ikke å trekke penger fra kort. Eller, og det jeg ofte ser da, er at logoen er, den er på en måte dratt litt i, akkurat som de som prøver å skamme deg da. De har til og med gir deg et hint om at dette er falskt på den måten. Mm. Det var veldig tydelig å se når du sa det liksom, så ja, tittet jeg jo nærmere på logoen, og så bare, åja, det var veldig rar forhold til ja, originalen. Ja. Og det er veldig rart at når de skal prøve å skamme deg, gjør en ræva jobb. At de gjør en dårlig jobb. Ja, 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 gjør en dårlig jobb. For du kan jo fysisk laste ned en logo fra hvem som helst side, og uten å dra den ut av proporsjoner. Men det gjør dem. Mm. De velger å fucke opp den. Mm. Og så var det litt sånn som du sa, da, fordi jeg hadde jo altså bilder og tekst og sånn, hadde vært veldig lik, hentet fra samme sted. Ja. Så det var egentlig ikke noe grunn til at det plutselig skulle være ulovlig heller. Nei. Så det liksom, måtte liksom tenke at jøss, det her var jo ikke noe varsel for et halvt år siden. Liksom. Nei. Så det er, ja, det er vel det å ikke miste hodet og ikke trykke, tenker jeg. Det er det. Hvis du ser at du, åja, nå fikk jeg varsel på den kunden, da burde du prøve å gå til inboxen til en av de andre kundene og se, åja, samme varsleren der. Mm. Og så er det liksom, det jeg også har sett er at disse varslene plutselig så prøver seg på et annet språk. Ja, det er bare å lure deg. Jeg merker alle med spam, og du får ikke gjort noe med det. Det er, du kan merke dem som spam, eller du kan slette dem. Men jeg tror det er lurt å merke dem som spam, for da tar Meta tak i dem og ser på dem. Og det blir litt sånn som det jeg ser også med, på privat profil på Facebook og sånne ting. Så får jeg nesten ukene så får jeg liksom forespørsler fra nye damer som vil være venn. Og hvis du går og ser på den profilen, så er det tre sånne snålinger som allerede har blitt venn med, og de har lagt ut en til to poster. Ja, og de postene er som bare klikk her for å se meg naken. Det er bare, ja, ja, det er bare tull. Ja. Så som jeg opplevde tidligere denne uka her, da, så ble jeg oppringt fra et eller annet nummer. Og jeg har jo en sånn app inne som gir meg varsler hvis det er noe. Men dette nummeret som den ringte fra, for det første var det fra Danmark. Danmark, ja, ja. Nei, jeg tar den, så hører jeg. Mm. Og det første som skjer når jeg tar den, er at det begynner å rulle en sånn automatisk svarer nesten. Varsel om at jeg skulle et eller annet beløp på Klarna, da. At jeg måtte godkjenne. Trykk 1 for å godkjenne, trykk 3 for å, nei, eller 2 for å ikke godkjenne. Siste var trykk et eller annet, som du ikke går an å trykke på en telefon.
bli satt kontakt med en Klarna kundeservice. Mm. Og jeg bare, dette er spam, sant? Så jeg bare la på. Mm. Og så tok jeg og sjekket Klarna-appen. Mm. For der kommer det inn med en gang jeg gjør et kjøp, så dukker det opp der. Og der gikk jeg noe så der, og der lå det ingenting. Så jeg vedde på, hvis jeg hadde trykket på en eller to, samme hvem, mm. så hadde jeg på en måte kanskje godkjent et eller annet. Da. Mm. Men da hadde jeg kanskje kommet til et sted hvor jeg måtte bekrefte et eller annet mer, så... Men uansett, det er bedre ikke trykke på noe, uansett hva det er, om det er på mail eller telefon. Eller. Ha litt, ja. Avvente litt. Ja. Mm. Og sånn som den tingen som du har vært desperat for noen ganger, på Meta, da, den er jo... Nå har du jo sett at den her kommer hele tiden. Ja, den kommer hele tiden, faktisk. Ja. Så. Men jeg tror det er litt det der, når det ikke er deg selv, men det er en kunde enn du har ansvar for. Jeg tror da det blir verre for meg. Ja. Hadde det vært bare meg som primærperson, så hadde det ikke vært så... Hadde ikke blitt så ja, tatt av det da. Men når, når du ansvar for et tillegg, så du har gjort noe ulovlig, så er det, ja, bra, nei. Men det er jo ikke deg. Nei, nei. Eller, for nei, det er jo den inboxen til den firmaprofilen. Ja, jeg vet det, så får man jo helt, shit, hva har jeg gjort liksom? Ja, jeg har jo, i den perioden, når dette begynte å komme, så fikk jeg også en ny kunde som jeg begynte å hjelpe. Og den kunden, uten å være frekk da, men den kunden liksom bare, ja, men det kan jo være deg som er problemet her, liksom. Så sier jeg, men jeg har jo forklart deg dette her, sier jeg, at dette her kommer på flere profiler. Ikke bare mine kunder. Jeg har jo kollegaer som jeg prater med og sånne ting, og dem opplever det samme, liksom. Så det er ikke noe som følger med meg, at når... Jeg hjelper deg på Facebook, så får du masse spam, liksom. Det er ikke sånn det fungerer. Nei, den kommer på mange, kommer på alle, holdt opp til. En annen ting som jeg også har sett, er at på en del sånne der, på den vanlige venneprofilen på Facebook, da, mm. så er det, har det kommet plutselig mye sånne venneforespørsler fra enten folk jeg kjenner, eller folk jeg er venner med fra før. Ta for eksempel... bare et navn da, Geir Olsen da, bare for å ta et navn. Når det siste så har det kommet liksom navnet i sin helhet, Geir Olsen, og så har det kommet Geo etterpå. Ja, det sa du at det var to bokstaver etter. Ja. Ja. Og hvorfor det liksom? Det er bare sånn, noen er dumme og tror, åja, han har oppdatert profilen sin igjen liksom. Ja, ja, Geo. Med Geo i tillegg liksom, i navnet. Ja, meg, det er rart. Ja. Ja. Så det handler om å kalle det, være forsiktig og ikke trykk på noe, det er en annen ting, men hvis du får en eller annen ting på mail, kanskje mailen kan se oppvisende ut. Ja, det er to ting du kan tenke på. Det ene er, du kan gå og sjekke mailadressen. Du kan liksom klikke og se, kall det på kilden, da, og så ser du hva mailadressen kommer fra. Mm. La oss si du liksom får, ja, fra Apple. Da. Mm. Og så ser du, så blir den sendt fra en eller annen syk mailadresse som ikke har noe med Apple i det hele tatt. Det er en greie. En annen ting, som for eksempel med Apple dette her, det er jo at hos Apple så har ikke jeg registrert min Gmail. Nei. Allikevel så får jeg et varsel fra Apple der. Da burde du også ringe noen bjeller da. Mm. Det blir litt sånn det der at folk får beskjed om du har en uaventet pakke fra posten. Klikk her for å... Mm. Som du ikke har bestilt. Som du ikke har bestilt en gang. Greit hvis du handler jævlig mye på tema da, så har du ikke kontroll på hvor mange pakker som kommer kanskje, men... Nei, det er sant. Ja. De fleste har jeg. De fleste. Delvis kontroll på... Delvis kontroll da. Delvis kontroll på pakken over det. Håper dette var en nyttig podcast. Litt kortere enn vanlig kanskje, men sånn er det. Vi ses igjen neste gang. Ha det godt. Ha det.